Velkommen til webinar. Mitt navn Malin, og jeg jobber som kundesuksessansvarlig her i AGS. I dag har jeg også med meg kundeansvarlig Øystein. Og webinaret i dag handler jo om smart bedrift. Men først så skal dere få en liten introduksjon av oss, for dere som ikke kjenner oss fra før. Og vi er jo et selskap som nå har holdt på i 40 år, så i år er det jo jubileumsår. Og vi har jo også avdeling i Oslo, Bergen og i Vestfold. Så nå har vi jo blitt 50 ansatte og er sertifiserte Microsoft-partner. Og så er vi jo medlem av Mobit da, som også gir oss en rekke fordeler. Og i tillegg til så har vi jo også partnerskap som HP og Lenovo, Logitech, Cisco, ja, Telenor og Nortel og med flere da. Men Øystein, kan du fortelle oss litt mer om smart bedrift? Det skal jeg gjøre, Malin. Smart bedrift er et nytt konsept som skal gjøre det enklere for dere som kunde å få en total og god IT-løsning for bedriften. Når vi begynner å se på alle løsningene som finnes for bedriftene, så er det jo litt overveldende med mange tjenester. Med smart bedrift så har vi laget en samlepakke som inkluderer mange gode tjenester til en veldig god pris. Hva er det som egentlig er i smart bedrift, eller hva består den av? Ja, nei, altså, vi har jo satt sammen den beste verktøyene fra Microsoft 365. Og i tillegg så har vi også lagt med vår premium support. Og vi har jo også lagt med noen av de beste sikkerhetsverktøyene da, som er basert på norske sikkerhetsmyndigheter sine anbefalinger. Så her kan du jo se en liten oppsummering av de tjenestene som er inkludert i smart bedrift. Vi kommer jo også til å gå litt nøyere gjennom disse punktene utover i presentasjonen, så man får litt mer forståelse i de forskjellige punktene da. Så Microsoft Business Premium blant annet, som er noe av grunnmuren i smart bedrift, det er jo den vi bygger videre på. Og det er jo en lisens som egner seg best for virksomheter med 1-300 brukere. Microsoft Business Premium er jo satt sammen som en standard i den smart bedriftsløsningen. Vi ønsker å se på lisensen der mange kan bruke den. Business Premium inneholder alle de beste verktøyene for små og mellomstore bedrifter. Den har alle Office-applikasjonene. Man får med tjenester som skylagring, Teams, Outlook, og den inneholder også en rekke sikkerhetsverktøy. Så noen av holdt jeg på sin tjeneste som er inkludert utover det, er jo også dette med Cloud Print. Så jeg vet ikke, kan du fortelle litt mer om det også, Øystein? Det skal jeg gjøre. Cloud Print består av en skytjeneste, eller det er en skytjeneste. Cloud Print kan erstatte dyre kopimaskiner. Her står det fritt å velge mellom skrivere man måtte ønske, om det er HP eller andre type produkter. Den sikrer utskriften, og den sørger for at utskriften er kryptert i skya. For eksempel om man skal skrive ut et dokument med sensitive opplysninger, kan man sende utskriften til skya. Går man bort til skriveren, scanner, så kommer utskriften ut. Det er også mulighet til å skrive fra mobil, uavhengig av hvilken lokasjon du er. Så sitter du på hjemmekontor, så kan man sende utskriften til skyen. Og gå bort til printeren på jobben når du kommer printer ut der. Man får også tilgang til skriveren, og man får også tilgang til support på denne tjenesten i smart bedrift. Så det er jo, som Øystein sier, i tillegg til denne Cloud Printen, så får man jo også tilgang på support, som også er inkludert i smart bedrift. Så det er jo at dere selvfølgelig skal kunne ringe oss, uansett om dere skulle trenge hjelp med noe lite eller stort. Så da vil man jo også møte et hyggelig team da, som vil hjelpe deg å løse de problemene du eventuelt måtte ha. Så kundesenteret vårt er jo også 100% sertifiserte i Microsoft. Og vi hadde jo også en kundetilfredshet på 97% i 2022, så det er vi jo veldig stolte av. Utover det så er jo også kundesenteret åpent fra 8 til 4 mellom mandag og fredag. Og vi har jo også en responstid på 2 timer fra man oppretter en sak til vi er på å jobbe med saken da.
Og alle ansatte ville også få tilgang på support, så det jo uansett hvem det og hva problemet så kan man alltid bare ringe. Mm. Og da har vi også mulighet til å hoppe inn og fjernstyre, både om det skulle være Mac eller om det PC da. Og så det jo selvfølgelig support i Microsoft 365 og på PC med ja, annen hardware og Windows da. Så vet ikke, Øystein, kan du fortelle litt om, også om sikkerheten som inkludert i Smart Bedrift? Det skal jeg gjøre. Sikkerheten jo viktig. Med sikkerheten som inkludert i Smart Bedrift, så skal vi sørge for å holde deg oppdatert og beskytte deg mot dataangrep. Mm. Vi har tatt utgangspunkt i Norges sikkerhetsmyndigheter sine grunnprinsipper når vi har satt sammen sikkerhetspakken i Smart Bedrift. Grunnprinsippene jo da, som dere ser i de punktene her, det å identifisere og kartlegge, beskytte og opprettholde, oppdage, håndtere og gjenopprette. Vi har jo da tatt utgangspunkt i dette, men kan du si litt mer om de grunnprinsippene, Malin? Ja, det kan jeg gjøre. Og her vil man jo også se, her har vi markert de punktene som da dekkes når man går med på en smart bedriftavtale. Så det jo også som Øystein nettopp gikk gjennom, at vi vil jo kunne gå inn og oppdage og fjerne sårbarheter og trusler. Og i tillegg så etablerer vi jo en sikkerhetsovervåkning og analyserer den dataen som blir generert av den da. Og i tillegg så, til at vi vurderer og klassifiserer hendelsen, så kontrollerer vi og håndterer hendelsen når de også oppstår da. Så vi kommer mer tilbake på det senere, men Smart Bedrift kan jo også utvides med vårt sikkerhetssenter. Og da vil vi også kunne dekke flere av de punktene som markert i grønt. Så det noen av, blant de andre sikkerhetstiltakene som vi også setter opp i Smart Bedrift, så vil det også bli installert antivirus. Og antivirus jo spesielt god på å beskytte mot blant annet løsepengevirus. Og løsepengevirus en typisk skadelig programvare som krypterer eller låser brukernes data, og, ja, og da krever løsepenger for å gi tilgang til dataen igjen. Mm. Og angreperne sender jo vanligvis en melding til offeret som informerer om at dataen kryptert, og, ja, og da vil også betalingene ofte kreves i form av kryptovaluta, som for eksempel bitcoin. Og dessverre så ser vi at det ofte små virksomheter som ikke har penger til å komme seg ut av det, så det kan jo ha ganske store konsekvenser. Så løsepengevirus spres jo også som regel via e-postvedlegg, eller om det skadelige nettsider, eller via sikkerhetshull i systemer, som da ikke har blitt oppdatert. Så vi vil også sette opp et filter og en beskyttelse som gjør at ja, sjansen for slik angrep vil jo da bli redusert. Så Øystein, kan du fortelle litt mer om hva som inkludert i Smart Bedrift utover det? Jo, det skal jeg gjøre. Backup jo en vesentlig del som vi må ta hensyn til. I Smart Bedrift så tar vi backup av Microsoft 365, som blant annet e-post, SharePoint, OneDrive, Teams, kontakter og kalender. Det verdt å merke seg at backupen har ubegrenset lagring, og det blir lagret på et norsk datasenter. Videre så jo det med pålogging viktig. Vi setter opp totrinns pålogging på tjenesten i Smart Bedrift. Noe som ifølge norske sikkerhetsmyndigheter vil være med på å stoppe 99% av alle hackerangrep. Så det jo den påloggingen, det jo ikke bare det, men vi også krypterer PC-ene og enhetene. Altså PC-ene blir den stjålet, eller man uheldig og mister den, vil maskinen være kryptert, så skulle noen få tak i en stålet PC, så vil det være nesten umulig å hente ut informasjon av den når den kryptert. Som nevnt, så også muligheten til å utvide Smart Bedrift med vårt nye sikkerhetssenter. Malin, sikkerhetssenter jo litt nytt. Kan du fortelle litt om det? Ja, det kan jeg gjøre. Hos AGS så har vi jo som sagt et dedikert sikkerhetssenter som passer på å sørge for at vi oppdager angrep før det skjer. Og det jo i tillegg til Microsoft 365 og skyløsning, så kan man også selvfølgelig enheter angripes. Så sikkerhetssenteret vil jo derfor være med å blant annet passe på PC eller Mac da, for dem som har det. Så man kan jo for eksempel oppdage forbindelser eller aktivitet over nettverket eller fra PC-en til uønskede land.
Så det kan jo for eksempel være at maskinen din, ja, ressursene på maskinen din da, blir brukt til blant annet kryptomining. Og en annen trussel er jo når informasjonen din allerede er lekket. Det kan jo dreie seg om at informasjonen er lekket til dark web. Så da kan det jo, så dersom det er på, eller dersom det er på dark web, så kan det jo være at den informasjonen blir brukt til å hacke deg videre da. Eller om, om den informasjonen blir solgt videre for en billig penge. Det er dessverre ikke vanlig det heller. Nei. Så systemet vårt vil jo passe på deg hele døgnet rundt, hele året, og vi er her for å hjelpe dersom noe uønsket skulle skje. Så Øystein, du kan jo kanskje fortelle litt mer om sikkerhetssenteret og hvordan det er delt opp, for det er jo delt opp i to. Det er delt opp i to, eller i hvert fall vi ser det som to deler. Mm. Den ene delen er jo det å passe på Microsoft 365-miljøet, og den andre delen av sikkerhetssenteret gjør, er jo å passe på enhetene, altså PC og Mac og selve agentene. Da kan vi starte litt med å se på Microsoft 365. Dersom man blir angrepet direkte mot Microsoft 365 i skyene, i skya, det som vi gjør da i de tilfellene, det er jo selvfølgelig også få stoppet tilgangene til skya eller til bedriften. Noen ganger kan det for eksempel være lurt, eller kan du bli lurt, identiteten din, passordene dine, eller vedlegg kan ha blitt forsøkt og blitt logget seg inn på, og det stopper vi. Mm. Så det kan jo for eksempel være, hvis man, at jeg har fått tilgang til Øystein sin maskin, så Øystein jobber i Oslo, og jeg kan for eksempel logge meg på fra Russland, uten at han har merket noe til det. Og da vil jo vårt sikkerhetssenter også få et varsel om en unormal pålogging, for det... Jeg reiser ikke så fort. Nei, man gjør jo ikke det. Og da vil det automatisk opprettes en sak som også vil bli fulgt opp, slik at man får blokkert tilgangen til eventuelt uønskede klienter da, som har klart å få tilgang. Og her kan man jo også se et litt eksempel med et utklipp fra sikkerhetssenteret vårt med en vellykket pålogge fra her i et eksempel fra Russland. Så her vil jo, ja, det er jo mange punkter som blir utsatt for sånn her type aktivitet hver eneste dag. Og da er jo vi her for å blokkere slike tilganger da. Så Øystein, du, hva er det sikkerhetssenteret gjør når skaden først har skjedd? Det vi gjør er jo også, som jeg nevnte tidligere, det er jo også deaktivere Microsoft 365-kontoen din, enten midlertidig eller stoppe tilgangen. Og selvfølgelig så er det da viktig at vi bytter passord, sånn at den ikke lenger kan benyttes. Så en liten oppsummering av hva sikkerhetssenteret gjør for å oppdage og stoppe cyberangrep mot ditt 365-miljø. Altså, vi sjekker om passordet ditt er lekket på dark web. Vi monitorerer aktiviteter og melder fra om mistenkelig aktivitet. Det opprettes selvfølgelig en sak. Og det går en alarm ved alvorlige hendelser som følges opp enten ved at vi ringer eller at vi sender ut en beskjed til brukerne. Så det var jo kort om sikkerhetssenteret, og som vi nevnte tidligere så er det jo en pakke som heter Smart Bedrift Plus, som da inkluderer det sikkerhetssenteret som vi akkurat har hatt en liten gjennomgang av. Og i dette tilfellet, hvis man velger å gå for den som heter Smart Bedrift Plus, så vil vi legge inn en klient på maskinen din, og den vil jo da også hjelpe oss med å oppdage eller stoppe type hackerangrep, eller om det er mistenkelig trafikk eller andre hackerverktøy som er blitt installert på PC-en din, eller Mac. Så som vi snakket om tidligere presentasjonen av sikkerhetssenteret, så er jo det flere av de tiltakene som vi legger, eller som vi da installerer på maskinen da. Så ja, i forbindelse med agenten som blir installert når man går med på Smart Bedriftavtale, så får man jo som sagt mulighet til å overvåke og stoppe hackerangrep i en tidlig fase. Og et typisk hackerverktøy eller passordknekker da, som kan være installert på maskinen din, er jo type at noen overvåker tastaturet ditt eller ja, har mulighet til å se hva du skriver, som for eksempel om det er passord eller andre brukernavn som kan være verdifullt for en type virksomhet som driver med sånt. Og når vi oppdager det, så skal vi jo selvfølgelig kunne isolere den klienten så ikke ytterligere skade vil skje da. Ja. Så ja,
Hvordan prosessen når en hendelse først har skjedd? Jo, det vi gjør, igjen da, så det jo det å se hva som skjer hvis det skulle opprette en trussel. Mm. Kundene blir varslet. Vi kontakter kunde eller IT-ansvarlig. Vi håndterer og utfører tiltak mot hendelsen. Og ved alvorlig hendelse så blir da enheten, PC-en, fjernet fra resten av bedriften, sånn at det ikke skjer ytterligere skade. Mm. Så har vi jo en løsning til i Smart Bedrift. Det jo da nettvakt. Mm. Kan du si litt om egentlig hva nettvakt er? Ja, det kan jeg gjøre. Og det et type sikkerhetsfilter som man gjør at man trykker og surfer på nett enten man sitter på jobb eller om man på reise, som for eksempel på tog eller buss eller ja, om man befinner seg i et annet land. Så denne vil jo beskytte deg i tillegg mot å komme inn på farlige sider eller trykke på uønskede lenker. Mm. Så det jo også en viktig ting å ha med seg da når man på reise. Men en annen punkt som også et høy fokus hos blant annet norske sikkerhetsmyndigheter, det jo oppdateringer. Og i Smart Bedrift så vil jo også vår klient sørge for at PC-en din oppdatert, og oppdateringene vil også skje i bakhånd, så ikke oppdateringen vil forstyrre deg mens du jobber da. Ja, det kommer jo stadig vekk oppdateringer, ja. Både fra Microsoft og på PC-ene. Ja, det gjør det. Så det jo ofte i mange tilfeller hvor det skjer et angrepp, så det fordi maskinen ikke oppdatert. Så det vil vi også sørge for da med Smart Bedrift, at den oppdatert i siste versjon. Det bra. Ja. Så vil man jo også få med det som heter en miljøavtale. Så hva innebærer det? Hvis du kan gå litt mer inn på det, Stein? Jo, vi jo opptatt av det grønne skiftet. Så det vi gjør jo på av gammelt utstyr. Vi samler det inn, vi sletter ting som skal være på PC-en av uønsket informasjon, og så sender vi det til resirkulering. Mm. Så alt dette her blir tatt hånd om i Smart Bedrift. Mm. Miljøavtalen en viktig del av løsningen. Det jo det. Ja, så det dette med IT-portalen. Det jo, der vil du også få oversikt over PC og Mac, og om det type programvare eller om det noen maskiner og sånt, så vil man jo også få full oversikt over det i den portalen som følger med i Smart Bedrift. Ja, så alle det kan være om det daglig leder eller om det IT-ressursen hos bedriften, så kan de logge seg inn på denne portalen og få, som sagt, den oversikten som du nevnte. Mm. Og så det også kryptert innloggen til denne portalen, så den jo også ganske så trygg å koble seg på. Litt om prisene, Malin. Ja, det kan jeg gjøre. Så vi kan jo gå litt inn på hva det koster. Så her ser du en liten oversikt og en sammenligning over Smart Bedrift og Smart Bedrift Plus. Men den som vi ikke har snakket så mye om jo Smart Bedrift for mobilbrukere. Og det jo, ja, det jo en tjeneste som egner seg veldig godt for de som for eksempel ute i felt, altså om det noen sjåfører eller typisk håndverkere, som ikke nødvendigvis trenger tilgang til hele pakka, men at de trenger det helt basic da, altså inn både med dette med sikkerheten og i Microsoft da. De får jo tilgang til alle Office-applikasjonene, men via skyen. Ja. Så det en ganske enkel bruker, så det også en fin løsning for de som ikke har det største behovet. Så her kan man jo også til sammenligning se hva tjenestene koster enkeltvis. Så vil man jo også kunne se at med Smart Bedrift så kan man faktisk spare sammenlignet hvis man skulle kjøpt alt individuelt da, eller separat. Veldig god pakke. Ja. Så da har vi jo samlet alle de beste verktøyene i en pakke og sørger for at du godt ivaretatt og både på sikkerhet og i Microsoft-verden. Mm. Og skulle det være noe med support og annet, så vi her for å hjelpe til. Det vi. Ja. Så ja, det noen som har noen spørsmål før vi runder av? Nei, jeg synes det var en veldig bra gjennomgang, Malin. Ja, det har klart det bra. Ja.
Og det noen som ønsker å høre noe mer eller få en gjennomgang for din bedrift, så det selvfølgelig bare å ta kontakt, så hjelper vi til. Finner dere våre mailadresser her, ja. Bare å ringe eller sende oss en mail. Ja. Takk for i dag.